God kveld. Det var kjekt å få det til å komme her til Logos. Det har jeg gledet meg til. Det er fantastisk å samle så mye god ungdom for å høre hva Bibelen sier om ulike emner. Jeg kjenner selv for det jeg skal dele nå i kveld at jeg er mest litt skjelven. Og det er noe Bibelen sier grunnleggende, det vi skal høre i kveld. Men likevel så tror jeg gjerne at for mange av oss så er det ukjent. Og bare som en liten sånn, kanskje noen av dere vil reagere når dere hører det jeg sier i kveld. De tekstene vi leser, så vil du gjerne tenke at dette var ubibelsk. Men kan det være at det bare er ukjent og bibelsk? Evighetsperspektiv. Vi skal begynne å smake litt først på ordet evig. Det er jo et ord som er veldig vanskelig til å forholde oss til. Se for oss. Evig. For det er så motsatt av alt vi har erfaring med her på jord. For det har en begynnelse, og det har en slutt. Det har en begrenset varighet. Evigt, noe som for alltid er og blir. Vi er vant til å høre at Gud er evig, så den tager med den. Han har alltid vært, og han vil alltid bli. Evig tid. Hvis noe er til evig tid. Og hvis vi samtidig skal holde livet vårt opp imot noe evigt, så kan vi si matematisk, samme hva tal du tager, et begrenset tal, om det er 18, 108, eller 2 millioner, og deler det på evig, så er det en matematiske svaret lik null. Og det vil jeg også si for livet ditt som du lever. Om du blir 19 eller 109, blir du 109 så lever du menneskelig sett et langt liv, men livet ditt i evighetsperspektiv, livet ditt på jord om det er 19 eller 109 år, lengden delt på evig, er matematisk lik null. Og det sier noe om forholdet i mellom livet her og nå og det evige liv. Det som kan virke veldig viktig her og nå, avgjørende for ditt liv, i et evighetsperspektiv, antagelig ikke like viktig. Vi skal snakke i kveld om evig dom. Evig dom. En dom. En avgjørelse. En beslutning av Gud som for alltid blir stående. Vi vandrer med beslutninger her i livet vårt. Det gjelder for en tid. Noen har godtelov i 3 måneder, andre skal prøve å trene et halvt år. Noen skal holde seg fra cola det neste året. Domstolene våre kan idømme maks 21 års fengsel. I Amerika kan de idømme flere 100 års fengsel, men det er allikevel begrenset. For den dom, den avgjørelse, den beslutning vi kan fatte, den mister sin domsmyndighet med døden. Det er begrenset. Både av gode og straff som vi kan idømme oss selv og andre. Det er veldig tidsavgrenset. Det står i Hebreerbrevet kapittel 6 og vers 1-3. Der skal vi lese. Derfor må vi gå videre
fra det første vi lærte om Kristus, fram mot full modenhet. Vi vil ikke på nytt legge grunnvollen om omvendelse fra døde gjerninger og tro på Gud, med undervisning om renselsesbad og håndspåleggelse, om oppstandelsen fra de døde og om evig dom. Her sier Hebreerbrevet, nevne opp seks ting som blir sagt er grunnleggende, som legger grunnvollen, fundamentet for livet som kristen, omvendelse og tro på Gud, renselsesbad, håndspåleggelse, de døde oppstandelse og den evige dom. Dette er fundamentet, dette er grunnlaget. Og dette fundamentet må være på plass for at vi som kristne skal kunne gå videre til full modenhet. Til den, om du vil, utvikling, vekst i Kristus kjennskap, i etterfølgelse og tjeneste for han. Jeg skal ikke snakke om alle disse seks tingene, men jeg skal snakke om den ene. En ting som Bibelen sier er grunnleggende, som legger et grunnlag som vi står og lever på som kristne. Og det er undervisning om den evige dom. Om at Gud på et bestemt tidspunkt i historien vil felle beslutninger. Felle en dom som for alltid, som for all evighet er gyldig, som blir bestående. Bibelen lærer oss at ved Jesu gjenkomst skal Jesus foreta to domshandlinger. Og mange også betegner det som det er to ulike domstoler en kristen skal framfor. Alle mennesker, gjennom alle tider, uavhengig av hva de tror på, skal fram for den store, hvite trone. Den kan vi lese om i Johannes åpenbaring, og det tar vi oss tid til, kapittel 20 og vers 11. Johannes åpenbaring 20, 11. Og jeg så en stor, hvit trone, og han som satt på trona, jorda og himmelen flykta bort fra hans andlet, og de fantes ikke mer. Og jeg så de døde, store og små. De sto framfor trona, og bøker ble åpna. Og en annen bok ble åpna, livsens bok. Og de døde ble dømt etter det som sto skrivne i bøkene, etter gjerningene sine. Havet ga fra seg de døde som var der, og døden og dødsriket ga fra seg de døde som var der, og de ble dømte, hver etter sine gjerninger. Så ble døden og dødsriket kastet i eldsjøen. Og eldsjøen, det den andre døden. Og dersom noen ikke sto oppskriven i livsens bok, ble han kastet i eldsjøen. Den evige dom som Gud vil dømme foran den store hvite trone, det er en dom for frelse eller fortapelse. Det finnes kun en mulighet til frelse der. Kun en mulighet for at Gud skal gjøre en avgjørelse for ditt liv, for mitt liv, som er evig glede, evig liv i himmelen. Og det er at ditt og mitt navn står skrevet i livets bok. Alle som ikke har sitt navn i livets bok, får en evig dom over seg. Og det er at de blir kastet i ildsjøen. Et enormt sterkt bilde på den evige fortapelse, den evige død. Og av og til så, vi får det ene ikke helt til å gå opp med vår bilde av Gud som en kjærlig Gud, for Gud er kjærlig, men av og til så snakker vi fortapelsen ned og bare omtaler det som om det er fraværet av Gud og Guds godhet. At fortapelsen er at en menneske for alltid er overlatt til seg selv.
Men det er ikke det Bibelen sier. Bibelen sier at det er å bli overlatt til Guds vrede. Til for evig og alltid være under Guds vredes dom. Til å grine og skjære tennene for evig og alltid. Så fortapelsen, det er en aktiv handling av Gud. Og det er til å forbli under Guds vrede. Under hans evige vredes dom. Der det ikke finnes noen død som kan befri. Der det ikke finnes noen begrensning for lengden på straffen. Men det er for evigt. Det står i Johannes' åpenbaring. Dag og natt skriker for deres pinsler stiger opp dag og natt. De er overlatt til Guds vrede. Matteus 25, vers 14-30. Der kan vi også lese om den samme domstol. Og det er også taget med oss tid til å lese. Matteus 25. Enten frelst fordi navnet står i livets bok, eller så stod det her i Johannes' åpenbaring, bøket ble åpnet. Bøket med nedtegnelse over alle ens gjerninger, all ens synd. Og etter ens gjerninger blir en da dømt, foran den store hvite trone. Enten frifinnelse fordi ens navn er i livets bok, eller så står en ansvarlig for den hellige Gud. Med alt som står i de bøgene som blir åpnet og som åpenbare hele vår liv. Matteus 25, vers 31 og videre. Men når menneskesånden kommer i sin herligdom, og alle englene med han, da skal han sitte på trona si i herligdom, og alle folkeslag skal samles framfor han, og han skal skilje dem fra hverandre, som en gjeter skil sauene fra geitene, og setter sauene på sin høyre side, og geitene på sin venstre. Så skal kongen si til deg på høyre side, kom hit det som er velsignet av far min, og ta i arv det rike som er gjort i stand til dykk, fra været vært grunnlagt. For jeg var svulten, og det ga meg mat. Jeg var tørst, og det ga meg drikke. Jeg var framann, og det tok imot meg. Jeg var naken, og det kledde meg. Jeg var syk, og det så til meg. Jeg var i fengsel, og det vittja meg. Da skal de rettferdige svare, Herre, når så vi deg svulten og ga deg mat, eller tørst og ga deg drikke? Når så vi deg framann og tok imot deg, eller naken og kledde deg? Og når så vi deg syk eller i fengsel og vittja deg? Men kongen skal svare deg, sannelig, jeg sier dykk, alt det gjorde mot en av disse minste syskene mine, det gjorde det mot meg. Så skal han si til deg på venstre side, gå bort fra meg det som er forbannet, til den evige ellen som er gjort i stand for djevelen og englene hans. For jeg var svulten, men det ga meg ikke mat. Jeg var tørst, men det ga meg ikke drikke. Jeg var framann, men det tok ikke imot meg. Jeg var naken, men det kledde meg ikke. Jeg var syk og i fengsel, men det så ikke til meg. Da skal de svare, Herre, når så vi deg svulten, eller tørst, eller framann, eller naken, eller syk, eller i fengsel, uten å hjelpe deg? Men han skal svare deg, sannelig, jeg sier dykk, alt det det ikke gjorde mot en av dessen minste, det har det heller ikke gjort mot meg. Så skal de gå bort til evig straff, og de rettferdige til evig liv. Det er enormt sterke tekster. Evig straff, evig liv. Og kanskje noen her inne reagerte på at i denne domsteksten, denne bildet på dommen, at det her synes å være gjerningene vi blir dømt etter. Og har gitt mat, besøkt den ensomme, og så videre. Ja, er det gjerningene våre til slutt som frelser oss? Nei, det bryter jo med andre klare bibler som sier av at nåde er dere frelst ved tro. Det bygger ikke på deres eget verk, men det er Guds gave. Men det som er en viktig linje gjennom Matteus evangeliet, det er at sann tro på Jesus fører til et liv i tjeneste for Jesus.
Det var ikke sånn at disse her som ble ønsket velkommen inn i himmelen, de hadde gitt samlet på gode gjerninger. For de sa, nå gjorde vi alt dette. Men tro nå vil være virksom der du er levende. Av nåde med frelst, men på dommens dag så vil tro nå bli prøvd og bedømt om hun er ekte. Om det var et liv som begynte, om det var frelse. Dommen vil avsløre sann tro ifra falsk tro. Og her i Matteus 25 så er bildet de sant troende. De som hadde blitt frelst bare av nåde, men som også hadde begynt å leve et nytt liv for han. Denne domstolen, den tror jeg de fleste er kjent med. Vi har hørt om han. Frelse, fortapelse. En evig beslutning som aldri kan rokkes eller forandres. Men Bibelen omtaler har en annen domstol vi som kristne skal stå foran. Kristi domstol kan vi kalle den. Det kan vi lese om i 1. Korinterne kapittel 3 og vers 10-15. 1. Korinterne 3, vers 10-15. Det er et avsnitt hvor Paulus taler om at vi er Guds medarbeidere. At vi har ulike oppgaver i Guds rike. Noen vanner, noen sår, og det er bare Gud som kan gi vekst. Nå leser jeg fra vers 10. Etter den nåde Gud har gjevet meg, har jeg lagt grunnvoll som en klok byggmeister, og andre bygger oppå. Men hver enskild må være nøye med hvordan han bygger, for ingen kan legge en annen grunnvoll enn den som alt er lagd, Jesus Kristus. Men om noen bygger på denne grunnvoll med gull, sølv eller dyre steiner, med tre, høy eller halm, så skal det en gang vise seg hva slags arbeid hver enskild har gjort. Herrens dag skal gjøre det klart, for den dagen blir åpenbæret med eld, og elden skal prøve det hver enskild har gjort. Om det byggverk noen har reist blir stående, skal han få sin lønn. Om det brenner opp, må han lide tapet. Selv skal han bli frelst, men bare som gjennom eld. Så går vi videre og leser fra Matteus 25. Vi blir oss tilbake da. Matteus 25, og vers 14-30. Matteus 25, 14-30. Det er som da en mann skulle fare utenlands. Han kallet til seg tjenerne sine og overlet dem det han eide. En ga han 5 talent, en annen 2, og en tredje 1 talent, etter som hver dugde til. Så drog han ut av landet. Han som hadde fått 5 talent, tok straks til å handle med deg, og tjente 5 til. Han med 2 gjorde det samme, og tjente 2 til. Men han som hadde fått 1 talent, gikk bort og grov et hål i jorda, og gjemte pengene fra Herren sin. Da det hadde gått en lang tid, kom Herren heimat og ville holde regnskap med tjenerne sine. Han som hadde fått 5 talenter, kom fram og hadde med seg 5 til og sa, «Herre, du ga meg 5 talenter, se, jeg har tjent 5 til.» Da sa Herren til ham, «Bra, du gode og trugne tjener, du har vært tru i lite, jeg vil sette deg over mye. Kom inn og gled deg i lag med Herren din.» Så kom han med 2 talenter fram og sa, «Herre, du ga meg 2 talenter, se, jeg har tjent 2 til.» «Bra, du gode og trugne tjener», svarer Herren. «Du har vært tru i lite, jeg vil sette deg over mye. Kom inn og gled deg i lag med Herren din.» Han som hadde fått 1 talent kom fram og sa, «Herre, jeg visste at du er en hard mann som hauster der du ikke sådde, og sanker der du ikke strødde ut. Derfor ble jeg redd og gikk bort og gjemte talenten din i jorda. Se, her har du ditt.» Da sa Herren til ham, «Du dårlige og late tjener, du visste at jeg hauster der jeg ikke sådde og sanker der jeg ikke strødde ut. Da burde du ha gjevet pengene mine til deg som driver med utlån, så hadde jeg fått deg att med renter når jeg kom hjem. Ta de for talenten fra han, og gjev han til den som har 10. For den som har, han skal få, og det i overflod. Men den som ikke har, skal bli fråteken jamvel det han har.
Kast denne duglause tjeneren ut i mørkret utanfor, der de gret og skjær tenner. Her er det veldig klare bibeltekster som omtaler at en dag, Herrens dag, da skal vår tjeneste, vårt arbeid for Jesus prøvast. Paulus sier at vi må være nøye, den enkelte må være nøye, hvordan vi bygger videre på grunnvollen, grunnlaget seg Jesus Kristus. At vi bygger med sølv, gull og edle steiner. Det ekte med Guds ord, og det Jesus bedt oss om å gjøre. Om noen bygger på halm og strå, så vil det en dag gå opp i lønn, en vil miste sin lønn, men selv skal han bli frelst. Så Paulus omtaler veldig tydelig at det vil bli en dag, selv om vi er frelst, synden er tilgitt, så er vi fortsatt ansvarlige tjenere. Du og jeg, vi skal en dag stå for Kristi domstol og gjøre regnskap for tjenesten vår, for livet vårt, for hvordan vi forvalter de talent som Jesus ga oss å forvalte. Hvordan vi levde ut og forvalter det som var Guds kall over våre liv. Det er ikke sånn at nåden utsletter ansvarlighet. Av en tjener forventes det troskap. Av ditt og mitt liv forventer Gud troskap. At vi skal forvalte de nådegave og de kallsoppgaver, de oppgaver som er fått av Gud. For vi er ansvarlige for det. Du er ikke den dagen, på denne regnskapsdagen, på denne domsdagen, så er ikke du ansvarlig for, først og fremst for alt det du har gjort, eller alt det mennesket mente du burde ha gjort. Men du står ansvarlig for det Gud har kalt deg til å gjøre. For de oppgavene han ga deg. De 5 eller 2, eller det ene pundet du fikk. Hva gjorde du med det? Jeg tror at denne tanken på en dom, en evig dom, skal jeg våge å si, en evig dom, en evig bedømmelse av det korte liv og den korte tjeneste vi hadde her på jord. Jeg tror den er vanskelig for mange kristne å forholde seg til. En får det liksom ikke til å gå opp i hop med tanken om frelst av bare nåde. Og det er en grunnleggende sannhet i Guds ord. Hvordan kan det da være frelse av bare nåde hvis vi skal stå ansvarlige? Hvis noe skal gå opp i ild? Hvis mange av oss skal se at den tjenesten vi hadde, det var bare halm og strå? Det hadde ingen evig verdi. Det var ingen lønn som vi fikk av han. Det gikk opp i ild. Men takk Gud, selv ble vi frelst. Rent menneskelig kan vi begynne å tenke, ja, men er det ikke urettferdigt av Gud å gi en 5 talent og en 2 og for den evige dom så skal noen få dobla og noen skal miste den lønn de kunne ha fått? Da bruker vi veldig menneskelige tanker for å prøve å bedømme Guds evige tanker. Selv om vi er frelst av nåde, så er vi ansvarlige tjenere. Og bare sånn, nå skal jeg bruke et menneskelig eksempel, men se for deg at du, ja, det blir gjerne umulig å tenke, men se for deg at du hadde adoptert 100 unge. Og så var samtlige i ferd med å drukne. Det blir et heltende bilde, men så hadde du klart å kalle frelsa 4 inn på land. Og så ga du et oppgave, vet du hva? Vær trufaste, hiv ut dette redningstauet, kall og rop og lokk dessen som kaver der ute til å ta imot hjelp på. For jeg reiser for å gjøre i stand den nye plassen for oss. Bare vær med på dette bildet. Si en av dessen 5, han, det er ikke så nøye. Far er jo glad i oss uansett, så bryr meg ikke så mye. Selv om jeg ikke, i praksis, jeg bryr meg ikke noe sær som de som ligger og kaver der. En holdt på i lite stund, men det var andre ting å holde på med. Mens noen var gjennom ivrige,
trufaste. De heiv ut redningstauet. Kom, ta imot hjelpen. De forvaltet den oppgaven som far hadde bedt dem om. Ville vi som jordiske fedre liksom tenkt når vi kom tilbake igjen og så at en så da brydde seg lite om det. Ville vi tenkt at ja, strek over alt dette. Hvis vi tar på alvor det som ligger i evigheten, at det en evig dom, at Gud ønsker å frelse alle mennesker, men samtidig er alle som ikke tok imot frelsen i Jesus under hans vrede, fortapt, uten stand til frelse og redde seg selv. Og så har vi fått en oppgave. Når vi leser Bibelen, Nytestamentet, så vil jeg våge påstå at det er et hovedfokus i budskapet til kristne for oss som lever mellom Jesu himmelfart og gjenkomst, så er det et hovedbudskap om å arbeide, om å tjene, om at høsten er moden, at arbeiderne er få, om at Gud kaller oss til å gå ut i vingården og arbeide, om at vi skal gå ut i all verden og vinne disipler, gjøre disipler. Det er et kall til arbeid over våre liv. Det er et kall til tjeneste. Ikke fordi vi skal ha noe å gjøre, men fordi det er nødvendig. For det er mennesker som er fortapt, som trenger at vi er trufaste. Vi er kalt sammen til hver fellesskap og menighet, forsamlinger. Vi er kalt til å tjene hverandre der. Forvalte pundet i fellesskapet. Bygge menigheten opp. Hjelpe hverandre sånn at vi åpner vår liv for Guds vilje. Ta imot alt det Gud vil, for blir brennende. Står løpet, står i tjenesten. Vinner mennesket for evigheten. Det er et hovedfokus i Bibelens budskap til oss som er frelst. Vær våkne. God er den tjeneren som Herren finner i gang med arbeidet når han kommer igjen. Og også i denne lignelsen om talenter. Vi er kalt til å forvalte. Vi er ansvarlige for vår tjeneste, vår forvaltning. Jeg tror kanskje vi lett kan få vrangforestillinger når det gjelder hva Gud har sagt om sin evige dom. Og hva Gud har sagt om sin bedømmelse av oss. Vår ansvarlighet som tjenere. For man kan ikke bruke en bibelsannhet, frelst av bare nåde, til å slå i hel en annen bibelsannhet. Vi står ansvarlige for Gud. Med vår tjeneste. Du står ansvarlige for Gud med det kall som Gud har over ditt liv. De oppgavene som han har lagt ferdig for at du skulle vandre i dem. For at du skulle fullføre dem. Ikke for at du skulle se på dem og si, spennende, men det får være noen andre sitt. Og en annen vrangforestilling som jeg tror vi kan ha om himmelen, det er at vi tenker gjerne litt sånn lett at himmelen er som et sånn nordisk sosialdemokrati, bare uten synd. I himmelen så har alle samme posisjon og autoritet. Det er sånn flat struktur. For det er jo kun det som vil være rettferdigt, kan vi tenke sånn rent menneskeligt. Vet du hva, himmelen er ikke noe sosialdemokrati, men det er et kongedømme. Der Gud sitter på tronen og er øverst. Og han har innsett makte og myndigheter, et hierarki av autoritet. De 12 apostlene skal sitte på 12 troner og dømme de 12 Israels stammer. Når man får et glimt inn i himmelen, så ser man at det finnes 24 troner med de 24 eldste som har en større nærhet til Guds trone, som feller ned og leder til bedelsen. Og vi så også i lignelsen om talent og at en blir gitt mer, en blir gitt mindre. I parallellen i Lukas er det ikke talent, men pund. Der blir en sett over 10 byer, en over 5. Alt er ikke likt i himmelen. Det er makt og struktur. Det er ordninger. For det er et kongedømme. Det er ikke kaos og flade linje.
Men Gud er på tronen, og så delegerer han sin autoritet. Så ja, det vil være forskjeller i himmelen. Tygg litt på den. Det vil være forskjeller i himmelen. Likt er det at vi alle er frelst av bare nåde. Og det skal ikke være sorg, det er en evig glede. Og det vil ikke være sånn som vi kan tenke med jordisk målestokk at men hvorfor fikk han den posisjonen, eller hvorfor fikk han myndighet over de 10 byene og jeg sitter her med en? Vet du hva? Vi vil gi Gud rett i hans dom. Vi vil takke og tilbe han og si at sanne og rettferdige er dine dommer. Du himmelens hersker. Evige og sanne og rettferdige er dine dommer. Så bra at du fikk de 10 byene. Jeg takker Gud for den trofaste du viste i kallet ditt, i livet ditt. Den evighetsbetydning det fikk for så mange. Og ja, jeg tror i øyeblikket vi står for Kristi domstol, så vil vi heller kjenne på sorg. Hvorfor levde jeg sånn? Hvorfor hadde jeg så mye perspektiv bare for livet her og nå? Hvorfor levde jeg ikke mer for det evige? For å tjene han. For å fullføre oppgavene for mitt liv. For å forvalte mine pund. Ja, det vil være forskjeller. Men vi vil alle takke Gud. Og vi vil prise han for hans rettferdige dommer. Et ord til oss som forkynner. Det bare bekrefter at det er ulike mål vi blir vekt med. Jakobs brev kapittel 3 og vers 1 sier at ikke mange av oss bør bli lærere for vi skal bli så mye strengere dømt. Vet du hva, det er et enormt ansvar å forkynne Guds ord. Jeg sier ikke dette for å skremme deg. Du sier Guds kall over deg til å gjøre det. Men det er et hellig stort ansvar. Bibelen sier vi skal bli strengere dømt. For vi kan ha så stor innflytelse gjennom vår forkynnelse. Vår forkynnelse kan hjelpe mennesket til å bli bevart. Men vår forkynnelse kan også gjøre det lettere for mennesket til å gli ifra. Jeg har en overskrift her. Hva har du i hånda di? Hva har Gud lagt i din hånd? Da tenkte jeg også på Moses. Han fikk jo kall av Gud til å lede Israels folk fra slaveri til frihet. Og når han står prest opp i et hjørne med et fortvilt folk føre seg, Sivsjø eller Rødehavet bak seg, flyktveien stengt, og faraos her kommer han i full fart, så sier Gud til han, hva har du i hånd nå? Så hadde han staven som han hadde fått av Gud. Vandringsstaven. La oss våge anvende seg det. Nådegaven. Med den så kunne Guds kraft virke gjennom hans liv. Hva har du i hånden nå? Løft han. Moses brukte det Gud hadde gitt han. Han løftet staven. Så kom Guds vind. Delte sjøen. Vet du hva? Vi er alle vandringsmenn. Akkurat sånn som Moses. Vi har alle fått en stav i hånda. Gud har utrustet deg med talent, med nådegave. For at du skal bruke dem, for at du skal tjene. For at du skal gjøre de gjerningene som han kaller deg til å gjøre. For som jeg allerede sagt, det er det vi skal måles opp mot. Når vi står for Kristi domstol. Hva gjorde vi med det vi fikk? Hvordan forvalter vi de pundene Gud betrodde oss? Så det er viktig å si at nådegavene er så forskjellige. Og Guds kall over våre liv er så forskjellige. At vi kan ikke begynne å kopiere hverandre. Det er utrolig dumt å reise ut som misjonær til Mali hvis ikke Gud har kalt deg til det. Det er fryktelig dumt. Du må ikke finne på det. Kanskje Guds kall over ditt liv
var å oppdra 3 unge i kjærlighet og Guds frykt til Jesus. Bygge en sterk kristen heim. Og være trufaste på søndagsskolen. Fryktelig dumt å reise til Mali og Kava hvis det var det Gud kalte deg til. Kanskje noen tenkte, ja, det sværeste må vel være å forkynne. Og liksom, ja, det er bra hvis du har et kall, et stort ansvar, men utrolig dumt å bruke livet ditt på å forkynne. Hvis Gud hadde kalt deg til å være, starte en egen forretningsvirksomhet, til å være en gründer som skaffte store midler som kunne investeres i Guds rike, som kunne sende ut på titals misjonærer og forkynnere. Hvis det var Guds kall over ditt liv, så var det dumt om du slo vrak på det fordi du tenkte at du skulle virkelig gjøre noe. Så kunne du med å bli trufast mot kallet mangedoble det pund du hadde fått. Sånn kunne vi fortsette. Så spørsmålet er, hva er Guds kall over ditt liv? Hva er det Gud har lagt i din hånd? Hva talent har du fått? Og så er det ennå mange her inne som, er du ærlig, så vet du ikke det. Du vet gjerne ikke så mye. Du har ikke tenkt på dette før. Du tenkte at ja, men det er greit å bidra litt og gjøre noe når vi synes det er greit, men du har ikke gjerne tenkt på det sånn at Gud har kall på ditt liv. At du har fått noen bestemte talent. Du skal begynne å søke Jesus for dette. For kristenlivet, det å finne en forbi de 2 ordene, følg meg. Vi må aldri løsrive tjeneste og kall og nådegave og talent i etterfølgelsen av Jesus Kristus. Vi blir bare så utrolig avhengige av han, også i møte med sannheten i Guds ord om den evige dom. Både for den hvite troende, men også for Kristi domstol. Det vår tjeneste skal bedømmes. Vi blir så avhengige av Jesus. At vi må kaste oss på han, trenge oss på han, søke han. Vi kan gå og si, Jesus, her er meg, her er jeg, bruk meg, send meg. Men vi er så avhengige av at han viser vei, at han åpner vei, at han støtter oss, at han leder oss. Så jeg vil si til deg, du som ikke vet hva Gud har kalt deg med, du som ikke er sikker på hva talent du har fått, søk Jesus. Søk inn i hans ord. Det er et kall over alle våre liv. Inn til han. Inn i hans ord. Inn i lønnkammeret. Inn i bønn til han. Søk Jesus. Hva vil du med livet mitt? Hva talent jeg har fått? Hva er min oppgave? Så vil han svare. Så vil jeg også si en annen ting. Begynn å være trofast der du er. For vi har spesifikke kall, men så er vi også kall som er like for oss alle. Vi er alle kalt til å være en trofast del av et kristen fellesskap, en forsamling, et menighet. Bestem deg for å være en kristen som lederskapet kan rekne med. En som kommer når menigheten samles. En som er der. En som er med og løfter, bærer. Tjen hverandre, sier Bibelen. Du trenger ikke lure på det, men du kan bare begynne å gjøre det. Begynn å bygge menighet med at du er en levende stein som er der. Som tjener. Som tager i et tag. Så begynn å være trofast der du er. For den som er tro i smått, blir sett over mer. Den som bruker det litte lys enn he, han gir Gud større lys. Til å se klarere, til å se det som jeg enda ikke ser. Så vi trenger ikke fortvile liksom, hva er de store. Eller begynn der du er, vær trufast. Inn i familien din, om du er selvstiftet familie, eller om du har mor og far og bor hjemme. Vær en trufast del av familien din.
Det er også et kall til Gud over ditt liv. Ære mor og faren. Elsk kona di. Elsk ungene dine. Vær trufast med den familie du har fått. Jeg har egentlig vært inne på det. Jeg har et punkt her som heter ventetid. Er arbeidstid. Mellom Jesu himmelfart og gjenkomst, så er vi kalt til å vente på hans gjenkomst. Jesus har sagt, «Se, jeg kommer snart.» Vi som kristne er faktisk kalt til å leve med en nær forventning om at Jesus kan komme i min tid. Mens jeg lever, så kan det skje. Og i de tider i kirkens historie, eller kristenhetens historie, hvor Guds folk har levd med nær forventning, han kan komme snart, så er det resultert i to flotte frukter, hvis vi skal prøve å liksom se de store linjene. Det har resultert i helligt liv og misjon. Det har hast. Budskapet må videre. Jeg vil leve rent og rett, for snart kommer kongen. Helligt liv og misjon. Og den samme frukten, så tror jeg, hvis den sannheten om den evige dom, som henger sammen med Jesu gjenkomst, hvis den får være et fundament i ditt og mitt liv, så tror jeg også det vil åpne for Guds kraft som vil skape hellige liv. Vi vil leve rent, vi vil leve rett. Vi vil gjøre opp snart, for vi vil ikke ha noe som hindrer oss, tynger oss i å få leve for han. Og når man ser alvor i den evige dom, så må evangeliet videre. For mennesket er fortapt. Vi kan ta litt tid og be i lag, og så tar vi en pause. Kjære Jesus, jeg takker deg for denne stunden og denne anledningen til sammen søke deg og gå inn i ditt ord. Og Jesus, jeg ber om at dette som Bibelen sier skal være noe av grunnlaget for kristenlivet. Noe av det fundament som vi bygger liv og tjeneste på. Den evige dom. Sannheten om den evige dom. Jeg ber om at det ikke skal være noe vi hopper over som kristne. Men at vi også blir grunnfestet i denne sannheten. Både sannheten om alvor med den hvite truna, hvor du en dag vil felle en dom som for evigt og alltid skiller mennesket i to grupper. De frelste som går inn til evig glede, og de fortapte som for evig forblir under din vrede og straff. Herre, må dette vekke misjonsiveren i oss. Nøden. Haste. Må dette gjøre at vi i de livet vi lever får hjelp til å prioritere rett, velge rett, legge til sides og ta et enda fastere tag om det som har evig betydning. Det som kan bli til menneskefrelse. Og Herre Jesus, takk også for budskapet om Kristi domstol. Om at vi som tjenere og forvaltere er ansvarlige for deg. Hvordan vi brukte talenter. Det du ga oss. Det du ba oss om å gjøre. Og Jesus, jeg ber om at du må hjelpe oss til å være trufaste mot ditt kall. At vi må holde ut. At vi må stå og løpe ut, Jesus. Og Herre Jesus, vil jeg også be spesielt for deg blant oss som gjerne kjenner på en usikkerhet i møte med den teksten om talent og lurer på hva er mine talent? Hva er min oppgave?
takker deg, Jesus, at du vil lede dem. At når de søker deg for dette, så vil du gi svar. Og Herre, nå vil vi bare være litt i stillhet for ditt ansikt. Jeg ber Helligånd om at du må stadfeste disse bibeltekstene og disse sannhetene inn i vår hjerte, inn i vår liv. Amen.